Hei alle sammen, og velkommen tilbake til min kanal. Jeg håper at alle har en nydelig torsdag. Og hvis du er ny her, så gjerne abonner til kanalen min. Trykk på bjellet så du får en varsel hver gang jeg laster opp en ny video. Så i dagens video så skal jeg fortsette på drømmehuset mitt. Og jeg har gjort en del off-camera, som for eksempel å sette inn platforms, eller split levels. Som vil si høydeforskjell på noen golvhøyder. Så jeg ordnet tre høydeforskjeller her. Så jeg ordnet en sånn pynteplattform her som man kan sette pynt på. Og jeg har gjort det samme på denne siden. Bare for å få litt sånn litt stilig. Så jeg har satt en blomster her og en sånn. Litt usikker på hva den her heter, men her er det i hvert fall satt en sånn med fat på, og så et stearinlys, og så en hylle, og så en blomst. Og så har jeg satt inn en sånn dishrack med skitten, med for eksempel kopper, glass og fat. Jeg tror det der er kun med fat, skal vi se. Ja, det er kun med fat, og så et bestikk. Og den satt jeg ved siden av vasken og oppvaskemaskinen. Og så har jeg satt inn en sånn fruktskål. Så har jeg satt inn kokebøker, og så en sånn krydderhylle her ved siden av mikroen. Og så har jeg også ordnet litt sånn bestikk som man bruker når man lager mat. Og her ved siden av spisebordet så har jeg ordnet til et kjæledyrseng, og så matskål til kjæledyret. Denne oppdateringen som vi fikk, den har bare vært helt fantastisk. Jeg har kost meg så mye når jeg har brukt platforms, det er bare helt fantastisk. Og så har jeg laget en høydeforskjell her, som pianoet står på. Og så har jeg ordnet sånn custom stairs med split levels her rett ut for bassengdelen. Så har jeg også ordnet sånn opphøyd, sånn bygd opp blomsterbed utenfor vinduene her. Så jeg skiftet ut de vinduene her til noen mindre, så det blir liksom sånn vegg her. Og så har jeg også ordnet platforms her, med dette her bassenger, altså ordnet off-kamera. Og har også ordnet split levels her, med bassenger litt opp, sånn at man går opp her, og så går man opp trappa, og så kommer man til boblebadet. Ikke bassenger, men boblebadet. Og hvis vi går opp en etasje, så har jeg ordnet split levels her også, med taket. Så jeg har skiftet ut det taket som jeg hadde her først, med platforms. Så det er to platforms her, det er en her som jeg tenkte skulle bli sånn takterrasse slash hage. Så har jeg ordnet platform her med sånn planter. Og hvis vi går på innsiden av huset, så har jeg ordnet en dør her med to forskjellige høyder på platforms. Og så har jeg innredet denne rommet her med sofa, en seng, en kommode, og så sånn de her sittepukene som ungene barn bruker den i Sims da, selvfølgelig. Og så har jeg satt inn et sånt lys her, og en plante, et lys her, og et skrivebord med en PC, og så et bokhylle. Jeg er ikke helt ferdig med å innrede her, for at det er tomt område her utenfor denne døra, som går ut til denne her fine balkongen, terrassen, eller hva jeg skal kalle det for. Og så har vi jo ifra den stuen her, kan man gå ut til hagen her, med en sånn fin, dette her visste jeg jo i forrige episode, men her visste jeg jo
hvordan man at jeg hadde sittet inne i en sånn fontene. Herregud. Det ordet satt ganske langt inne. Og så har jeg satt litt ting inn her i garasjen. Jeg har også ordnet en sånn pyntesplittlevel her, som jeg har satt litt sånn en plante, en uglestolp. Jeg vet ikke om det er en ugle eller en ørn, litt usikker faktisk. Så den har jeg satt, og så har jeg ordnet noen hyller. Og så sånne pynteesker her. Og så et dekk som jeg fant i Show Hidden Objects-katalogen. Så hvis vi går opp til loftet, så har jeg også jeg har ikke innredet her, men jeg har bygd inn her, som at det har blitt er blitt noen rom, for her kommer det også bli til et bad. Så jeg har også ordnet splittlevels her også. I hvert fall her opp til den der den har noen splittlevels. Så her er det bare to splittlevels høydeforskjell, som jeg likte ganske så bra. Så ja, det er det jeg har gjort off camera i alle fall. Pluss jeg har innredet litt av stuen, som er da her. Så vi har en sittegruppe her, som også er på sånn splittlevel. Her er sofagruppen med TV. Og så hvis vi snur oss, så kan man se at jeg har satt inn sofagruppe her, med en peis her, som også på en sånn splittlevel. For jeg synes det ble ganske så fint. Og jeg har også noen splittlevel på dette her rommet her, som jeg tenker skal bli et slags kontor. Så her har jeg noen splittlevels. To. Noen splitt forskjeller. Og så har jeg gjort det samme her på badet her, som jeg også har innredet off camera. Og dusjen, hvis jeg gjør sånn her, så ser man det bedre. Så har jeg ordnet dusjen som at det er litt sånn under, men den delen der skal ikke være så stor, så jeg vet ikke hva som har skjedd her. Om spillet mitt har gjort dette av seg selv, det har jeg ikke peiling på, så det må jeg fikse, for det skal ikke være sånn. Så det så jeg ikke hva har skjedd. Så hva skjedde med dusjen min nå? Hvorfor i alle da? Hvorfor vil den ikke gå inn? Vent litt. Der. Er det fordi at jeg har ordnet? Ja, men jeg likte at det badet var litt sånn litt mindre enn det badet som er på masterbedrommet, som er her, som jeg ikke har innredet enda. Og her har jeg også ordnet splittlevels her. Og her har jeg ordnet en splittlevel her, så her oppe på dette her badet, så har jeg ordnet som at dusjen er på en høyde, i stedet for som jeg har gjort ned i første etasjen. Og hvis vi går ned i kjelleren, så har jeg også ordnet splittlevels her. Noe som jeg synes var utrolig stilig, som at det ble litt sånn litt sånn. I stedet for at det bare var flatt her nede, så fant jeg ut at ja, hvorfor ikke bare ordne en sånn splittlevel her også, som man kan lage noe på. Kanskje lage for eksempel kino eller noe sånt her, jeg vet ikke. Det finner jeg kanskje ut av. Og så tenkte jeg selvfølgelig at her som har ordnet dette her rommet, tenkte jeg skulle bli vaskerommet, sånn at vaskerommet er i kjelleren. Og ikke oppe i de øvre etasjene. Så da tenker jeg egentlig at jeg kan fortsette å innrede her i stua.
Bare for å få litt mer sånn. For at nå så var det ganske sånn lite pynt, selv om vi har litt der. Så hvis vi tar og kopierer den litt. Og så håper jeg jo at lyden høres bedre ut nå, for at jeg har endelig skaffet meg en gaming headset. Kjøpte jeg faktisk i dag, så det er jeg faktisk veldig, veldig fornøyd med. Så jeg håper jo selvfølgelig at lyden er bedre enn det de har vært i de forrige videoene mine. Så gjerne skriv i kommentarfeltet om lyden blir bedre. Det vil jeg sette utrolig stor pris på. Så ja, må bare vente for at dette er trært i og med at jeg har litt for mye custom content i spillet mitt. Som jeg også nevnte om i forrige episode. Så det jeg tenker, ja, jeg skulle ha tatt et kopi av et bilde heller. For jeg skulle ikke ha en plante, jeg skulle ha et bilde. Egentlig så lagde jeg faktisk en video i går der som jeg innredde huset, men den ble for lang, og jeg klarte liksom ikke å... kutte den ned fra den ble til 30 minutter, så... Den videoen ble for lang, så dermed så lager jeg en ny en i dag, sånn at jeg bare viser dere noe av hva jeg gjør i drømmehuset mitt, i og med at jeg lager en sånn miniserie om det. Men mesteparten kommer jeg nok til å gjøre off camera, så kommer jeg til å vise på cam når jeg spiller inn en ny video, forhåpentligvis. Det kommer jeg nok til å gjøre. Og så kommer jo den nye pakken ut i morgen. Så det gleder jeg meg veldig til, og jeg håper jo selvfølgelig at dere også gleder dere til det. Og den pakken heter jo, hvis jeg ikke husker mye feil, så er det Snowy Escape. Så det kan bli interessant. Den blir vel sluppen ut i natt klokka 12, men man får vel ikke spilt den før i morgen, vil jeg tro. Jeg tror det er noe sånt, men jeg er ikke helt sikker. Så ikke... dikter meg på det, for det er jeg faktisk usikker på. Det blir bra litt lengre ned, skal vi se. Jeg skal se om jeg finner bilder som er... jeg glemmer at jeg skal bygge et hus. Et julehus, tenker jeg. Da tenkte jeg at jeg skulle bruke de sånne her bildene. Som er med nisse. Og juletre. Det er snart onsdag, og det er snart... jeg glemmer seriøst så mye til det. Det er den fineste tida på året. Juletida. Julehøytida. Selv om det kommer til å bli annerledes... forhåpentligvis så blir det sånn at man kan feire jul med familie. At man ikke blir sittende alene på julaften. For det ville vært utrolig trist. Så jeg håper jo virkelig at alle vil ta... og følge reglene, ta sine egne forhåndsregler hvis dere skal ut blant folk. Husk å vaske hender, ja, sånn at vi får kontroll på denne smitten igjen. For at, jeg tror det er mange som sitter og håper at man skal klare å bekjempe denne smittebølgen nummer to. Og det er noe som jeg også håper. Jeg trykker på pluss minus når jeg... Der var det. Unnskyld meg. Så, ja. Har vi ett bilde der, så tenker jeg at vi kan ha ett bilde på veggen inn her. Kan for eksempel være fra The Pet Pack. Vi ser. Altså, den her har ikke svart så. Eller, jo da.
Seriøst, jeg har hatt den litt sånn opp på veggen sånn. Så kan jeg ordne et bilde under også. Skal vi se hvilken bilde skal jeg bruke. Kan jo bruke dette her bildet. Skal jeg skrive inn en kode. Bibi move objects on. For det glemte jeg å skrive inn før jeg begynte å ta opp video. Og så Bibi ignore gameplay locks and tipplement. Og vi har et bilde der. Da kan vi ha det ved siden av her. Og så kan vi faktisk ha en plante her i hjørnet. Bare finne en plante som jeg vil bruke. Let me see it. Nei. Jeg har satt den fremfor der. Men jeg tror den vil være litt i veien for døra, så kanskje en annen plante da. Kom den her. Men det funker. Også bare en litt sånn... Eller skal den kanskje være hvit? Om du ser på plåta. Ja. Og så kan vi ha et lys over den døra der. Så, ja. Vi ser. Kan jo bruke this one. Let me just see how will that look. Yay! Ble det ikke så mørkt der. Slipp å bruke så mye taklys. For jeg har et taklys her. Jeg kan jo så vidt sette den her. Sånn. Og så kanskje vi kan ha, kanskje vi kan sette sånn et slags bord der, skal vi se. Ikke et bord, men en sånn konsolbord eller noe. Oh.
Jeg har vært våken siden klokka 5 i morges, og jeg er full med energi. Jeg har sovet. Dette er faktisk en tid, helt utrolig. Jeg har faktisk fått sove 8 timer i natt, så jeg håper at jeg får gjøre det samme i natt. Jeg krysser fingrene for det. For at det har vært så fantastisk, for det har vært så deilig å være utfylt når man har våknet og bare, yes. Det er fantastisk. So yeah. Doesn't it work? Jeg lurer også litt på om jeg blir å spille Snowy Escape uten noe CC i spillet. Men jeg er faktisk, det er jeg usikker på. Det må jeg tenke på. Og kanskje jeg gjør en ny Let's Play? Hvem vet? Kanskje det jeg kan bruke den svingen som jeg har laget det på til YouTube her. For en stund siden. Skal vi se hvordan sånn. Nei. I didn't like that. Men hva med nær? Usikker på hvor mange svartser den har. Og den hadde den der. Oh my god. Hva med den her? Det var utrolig mange fargekombinasjoner på denne her. Men jeg tror jeg vil ha den i lysvann. Just let me take it a step little bit closer to the walls. Sånn ja. Og da kan vi gå inn på decoration igjen. Dekorasjoner. Som sagt, jeg har annet spillet mitt på engelsk, så kanskje ikke det løreste jeg har gjort, men that was too small. Hva med denne her flamsen da? Vil den gå opp og den ble for stor igjen. Oi. What about this one? Ja. Har den noen farge? Ja, det hadde den. Ja, likte den svarte. Ja, den gikk heldigvis ikke gjennom veggen. Oh, that I like. Okej, okay, så kan vi ha för exempel tänka ett bild här kanske vid sidan av planten. Korsen bild för att ajo. Jeg må huske å save. Eller lagre. Men det er sikkert mange som skjønner at jeg mente det. Neste lagre spillet. Jeg tror ikke jeg sa det rett heller. Jeg vil ikke på den måten. Lagre, lagre, må lagre spillet.
Det er noe jeg gjør ganske ofte, egentlig, å lagre, men noen ganger så kan jeg glemme det, og blir for sånn. Så, husk å lagre spillet ganske ofte. Så sånn, der! Skal vi se, jeg tror faktisk at jeg vil bruke et av de som har. Bam, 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 bam. Og bare gjør det litt grann mindre, og så tar vi den opp. Jeg gjør den et tak mindre. Vil det se rart ut? Nei! Kan ha den sånn, og så tar vi bare det sånn her bildet litt høyere opp. Skal vi se. Ok, kan vi gjøre det samme med for eksempel to ulvebilder her ved siden av planten? Ja, det kan funke. Off. Så ja, skal vi se. Ja, det tok litt lang tid. Jeg prøver å klippe bort det som så ut som at spillet frøs litt. Så, hva da finner noe som man kan ha her? Hva er det? Skal vi se. Ok, jeg har seriøst funnet noe som jeg må ha på siden av oven her. Ok, vet du hva, da trenger vi ikke plante på begge siden. That is nice. Vi har en plante der, så. Og dette her er en bok og en kaffekopp. Så det kan vi ha her på kaffebordet. Stuebordet. Ikke kaffebordet, men stuebordet. Det er noe som kaller det for kaffebordet. Tror jeg. Det er jeg faktisk ikke sikker på. Jeg ble veldig glad for at jeg hadde lastet ned Fireball Drack. Da var jeg faktisk ikke klar over at jeg hadde lastet ned en gang. Så, ja. Skal vi se. Kan jo ta og sette noen bøker. For eksempel inni her. Kan vi skifte farge? Det var ikke den jeg skulle skifte farge på. Åh, så man kan ikke skifte farge på. Ja, men vi har nå noen bøker der. Så tenk at vi kan sette. Let me see. Oh.
kan jo være noen bøker som ligger oppå, for eksempel. Det nå kan være på kjøkkenet. En stjerne der likte. Hvor søt den var, men den var litt liten. Så skal vi se. Skal vi se, den kan også egentlig stå på bordet her. Ok, det der ser ut som noe man kan ha på kjøkkenet, det jo. Ser ut som furus. Det ser ut som fuglehus. Det der kan være på et kontor. Jeg tror jeg bare setter det sånn. Det kan jo være en sånn. Ok, den var alt for svær. Den var for stor. Kunne jo sikkert ta, skal vi se. Kan jeg gjøre den mindre? Ja. Da kan jeg ha den stående der, bare i... Jeg tror jeg vil ha den i sandfarge. Kan man ha for eksempel noen små ting oppi der. Skal vi se. La helt ned nå. Just because I want to. Kan ha en... Høy med setteplater her. Og så kan vi ha... Gjør den også litt mindre. Så kan vi ha en sånn her plante ved siden av her igjen. Og så lagrer jeg. Ja, men da tror jeg vi skal avslutte denne episoden her. Og så fortsetter vi i neste episoden. Og så håper jeg at dere har en fin dag videre, eller kveld, eller natt. Uansett hvordan dere ser denne videoen. Så håper jeg selvfølgelig at vi ses i min neste video. Husk å abonner til kanalen min, trykk på bjellesen for en varselvegning av å stoppe en ny video. Og gi videoen en like, tommel opp hvis dere likte denne videoen. Så håper jeg selvfølgelig at vi ses i min neste video. Så får dere ha en fin dag videre. Ha det!